Stavanger, the most beautiful city. Marvelous. Ja, i Stavanger er det sånn vanlig vær, holdt jeg på å si. Litt sol og litt regn om hverandre. Det er 5 grader, det er ikke akkurat noe vårlig. Det er ikke akkurat noe kos heller. Det regner, og det er sol om hverandre. Nei, men kunne godt hatt bedre vær i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap, folk! Nå begynner det stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå er det sånn de jobber under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap, folk, død og uten lovverksomhet.